Kristin, du er jo forsker selv og har jobbet med forholdet mellom bosetning, gårdsdrift og sauehold i Rogaland i bronsealderen. Kan du dele litt av din forskning med oss? Ja, klart jeg kan det. Det vi ser i eldre bronsealder er at det er en arkitektonisk forandring, altså en forandring i byggeskikken, som går fra det vi kaller for toskipa hus til treskipa langhus, som da har tre indre rom. Og det er mange flere stolper inne i et treskipa langhus, og det betyr også at det er mer fleksibilitet i forhold til måten du kan bruke og bygge opp og rommet inne i huset. Det har blitt satt i sammenheng med innestalling av dyr i den ene delen av huset. Og i andre områder i Skandinavia og Nord-Europa så ser vi at i den ene delen av huset så har det veldig tydelig vært båser inne i huset, og innestilling av kyr. Og det har jeg lett etter i Rogaland også, men jeg har ikke funnet en eneste bås inne i et treskipa langhus fra bronsealder. Men det jeg har funnet er faktisk sauelort inne i selve stolpehålet, som må ha falt ned der når huset ble reparert, altså mens huset sto. Og dermed så tror jeg at den delen av huset faktisk ikke var innestilling av kyr, men var sauefjøs. Og ifra samme periode så finner vi også faktisk mest sauebein, finner ingen kubein. Og vi finner også tekstilrester i gravene. Så dette er den første perioden av forhistorien der folk faktisk har brukt tekstiler som er lagt av saueull. Og så har jeg prøvd å komme frem til en årsak til hvorfor kom sauen da inn i huset. Og min teori på det er at fordelen med å ta dyra inn i huset er kanskje litt annerledes enn hva folk flest tror. Veldig mange tror jo at det er på grunn av at da blir det så varmt inn i huset, at dyra varmer på huset. Men det gjør de faktisk ikke. Varmen sprer seg ikke noe særlig. Men det som er veldig viktig er at lemmingen da skjer innendørs, og at bøndene har kontroll med lemmingen og kan være der og hjelpe til hvis noe går galt. Og det fører jo til at flere lam overlever åpenbart. Men det har også en annen viktig konsekvens, og det er at de nyfødte lam og de blir vant med mennesker ifra de er født. Sånn at de lærer seg at menneskehender er liksom snille hender. Fordi når de ser nyfødte lam og blir sosialisert sammen med mennesker fra fødselen av og opp gjennom livsløpet sitt, så er det mye lettere å høste disse her sekundærproduktene, som vi kaller de, altså ull og melk, av de når de er voksne. Så det har en klar økonomisk fordel også, faktisk. Og dette her saueholdet, det er jo også noe som vi ser i en landskapsendring som skjer i denne perioden, der det er en utstrekt avskoging, og det er mye mer beitebruk. Så beitebruken er jo noe som du trenger store flokker med dyr til. Altså, en ting er at du hogger ned skogen og avskoger, men for å holde landskapet som et beitelandskap, så trenger du store flokker med dyr. Og da trenger en også gjeterhund. Og på Sola så har vi en helleristning som viser en sau, eller som viser en flokk med sauer, som blir gjetet av en hund. Det som også synes jeg er spennende da, med min egen forskning på sauene i Rogaland, det er jo at nå er vi i Gjesdal, som er en av de aller største sauekommunene i hele landet. Og Gjesdal og Bjerkreim og en kommune i Trøndelag pleier å slåss om hvem som har flest sau i kommunen. Og saueholdet i Gjesdal og disse andre regionene, eller her i Dalene da spesielt, er jo en egen kultur. Fordi det er saueklipping som er en sport. Altså det blir ofte arrangert NM i saueklipping. Og så er det også sauegjeting, som også på en måte er en publikumssport, som er utrolig fascinerende å se på som tilskuer. Og de som driver med dette saueholdet, de er jo eksperter og er helt liksom inne i denne verden med sauen som sin følgesvenn. Og jeg tenker på disse folkene som det moderne sauefolket.
Og det som også er interessant med denne saudriften er at de lever ikke av sauen. Fordi dessverre så er det jo sånn at det å drive med sau er fryktelig dårlig betalt i dag, men de lever på en måte med sauen. Kan du fortelle noe om stedsnavn mellom Ålgård og Lyngdal og områdene rundt som kan si noe om at sauen har vært viktige? Ja, det er mange stednavn i akkurat dette området som forteller om Sauehall. Sauehall er veldig viktig i dette området og går langt tilbake i tid. Her er det veldig godt sauearbeid, og det er der ennå. Og mange navn er knyttet til Sauehall. Sauerberget for eksempel forteller om hvor sauene gikk. Verasteiden er knyttet til hvor verene hadde tilhørt da. Og lamshåla, det var en plass på Stølen, på en gard i Gjesdalen, der de hadde lam om natta, for de molkte sauene om morgenen. Og så er det navnet som Rusteinen, som forteller om en plass der de rua, altså klippte eller sanka vårulla på sauene. Dette var en ekstra god plass, for de fikk ikke sand i runa. Og navn som Vaskeberget og Torkeberget forteller om hvor de vaskte og torka ulla. Så er det mange forskjellige ord for sau. Smale, smalamarker og smalhuset. Smale er et ord for sau som er vanlig i dette området. Ungsmale er også brukt som ord. Og et navn som Tasakirke finner flere plasser. Tase er en sau, en litt vesale og skranten sau, eller en død sau. Så dette var gjerne en plass der de kvittet seg med sauer, kadaver. Og så er det navn som forteller om hvor de samlet sauene via i trekt. Det var en plass der de jakte sauene ned for å kunne samle dem, ha de samlet. Tøke er også en plass der de tok, eller samlet og kunne ta sauene. Knipetoner er også en liknende plass. Og så er det navn som forteller om hvor sauene gikk i skårfest, eller hepte, så det heter i deler av dette området. Hepte eller hepteto. Så hepte finner en som stednavn flere plasser. Disse eksempler som jeg har nevnt viser hvor viktig sauen har vært i akkurat dette området. Og det lokaliserer plasser der sauene har bedt, eller de har arbeidet med sauene. Og det er tradisjon knyttet til mange av disse plassene. Og det er jo interessant også å se at mange av disse navnene er veldig gamle.